Hallo, hører dere meg nå? Jeg vet ikke om ikke den på en gang. Han read the roll. Ja, dere hører meg, ja. Ok, jeg visste ikke om ikke den på en gang. Greit. CRISPR mot Gabe. Dette game 1. CRISPR leder med ett stokk. Jeg tror han har fått en del rests i løpet av dette begynnelsen av dette game 1. Så det ganske bra. CRISPR går for en del risky pounds, som alle sammen har bedt om å ikke gjøre. Men oi, for en fin hackstash til kneet der. Det var ganske bra, for å si det sånn. Se om CRISPR er close ut dette her. Han har presenten, han har posisjonen. Åh, treffer Jack Jack. For ikke noe... Åh, for Force Smash! Det var... ikke så veldig ille, for å si det sånn. Se om jeg greier å endre scoren, da. Åh, herregud, jeg klarer ikke å... Ja, hvordan svarte... Brolaf, vet du hvordan man endrer scoren? Ja, det er for å bilde, liksom. Jeg er for å bilde, så den sånn zoomet inn i svær, liksom. Player 1 score. Det. Står ikke høyt. Nei, herregud. Det er ikke kontekst. Nei, det er ikke det, ass. Vet du hvor man endrer score på den her? Ja, ja, bra. Det er ikke bare det her. Jo, se her nå. Ok. Her ja. Her ja. Endelig fikk jeg det til. Alright. Vil du ha commentary, Mick? Så Blink joiner meg på commentary her. Dette er game 2 mot Gabe og CRISPR. CRISPR leder 1-0. Dette er Gabe sitt counterpick. Jeg vet ikke, jeg så ikke begynnelsen av gamet. Åh, han får kneet sitt der. Ganske even, egentlig. Ganske even. Oi, CRISPR tok game 1. Han tok game 1, han fikk noen juicy rests. Jeg tror Gabe egentlig har... Hungrybox Tech. For en rest. Å reste ut fra vindmølla, det var sick, ass. Det var godlike. Han vant en frame battle, basically, men å slide off fra den vindmølla, det var... Imponerende. Ja. Downfront i kne er så free på puff. Ja, det er ikke lett å unngå. Det er plagsomt. Det er latterlig irriterende. Åh, for opptilten. Det var... ja, for lav prosent. Sneaker. Ja, det var litt lav prosent. Han DI'a det ganske bra, altså. Åh, han går for pounden. Det er risky. Nei. Nei, han går for risk. Ja, men han er ikke det. Åh, han crouch cancel var det. Det var... Var det crouch cancel? Jeg tror kanskje det var teacher cancel eller noe. At det var liksom en type edge cancel. Skjem at... Det var ikke... Var det crouch cancel? Jeg tror kanskje det var det. Det var i hvert fall sick. Skjem at CRISPR kommer med sånn ny teknologi. CRISPR er... Åh, han croucher grabben! Og til forward smash. CRISPR er ny tech. Woo! Åh, for ikke edge guarden da. Nei. For mye drift på den... For mye drift. Opp igjen. Ja, han drifta på mye tilbake. Og... Bra gjort av Gabe. Oi, treffer han med backer. Begge er liksom en backer unna å... Oi! Ja, jeg vil si Gabe er litt nærmere kill nå siden det er puff, liksom. Ja. Men Chris kan bare edgeguard han. Åh, for backer. Åh, han overlever. Bra DI. God DI. Bra DI. Han overlever. Dette er så even. Oi! Nå kommer fjelltransformasjonen. Åh, herregud, han DI'er de treffene så bra. Fjelltransformasjonen tror jeg ikke er så ærlig bra for puff. Nei. Det er... Men jeg tror ikke Gabe... Eller, det er ikke så... Den delen der er ikke så... Oi. Han hadde nok vært død hvis ikke det hadde vært for den lille... Oi, dette er skummelt! Åh! Denne oppsmashen treffer ikke... Åh, herregud! Han tekka! Det er bra tekka. Åh, herregud, hva faen er det som skjer her egentlig? Åh, backer! Åh, blir truffet opp her. Shield drop opp her. Ja, shield drop opp her. Og solid. Ja, bra, oppdater scoren. 1-1! Nei, jeg vet ikke hva det var, jeg.
At det liksom en frame... Ja. Ja. Ok. Jeg synes det var kult, ja. Det var kult, da. Nei, men det var kult, da. Ja, han slidet off og fikk en rest. Nei, jeg skjønte ærlig talt ikke helt hva det var. Nå vel. Dreamland, ja. Ikke noe overraskelse. Nei, bra bane for Falcon nå, da. Det er sant. Men enda bedre for Puff. Jeg føler Gabe har kommet litt inn i momentet nå. Ja. Egentlig. Har han C-sticken ned? For han har liksom greid å ta Legend flere ganger nå og blitt truffet sånn. Hvem har C-sticken ned? Crispier? Jeg kan ta C på kontrolleren. Ja, for å ta Legend når han blir truffet, ja. Jeg tror ikke at det er det han gjør, men... Ok, ja. Oi. Uffer en forward smash. Åh, det kunne vært en rest. Det sånn som en airdodge av banen. Åh, litt grådig off-smash. Han fisker litt for disse litt vanskelige killsa, eller liksom de lette killsa på en måte. Ja. Han må bare være mer tålmodig, rett og slett. Gabe recover. Ja, dette er en lang age guard, men det er bare å fortsette liksom, så det er... Ja, han kinda throwet det der. Hva er det han driver med? Rollout? Han ble punishet for det da. Ja. Ofte så blir man ikke punishet for det, men der var det ganske... Ja, altså det er... Ok, han får fail. Det burde være... Åh, herregud, han tar Legend. Falcon er too fast. Ok, ja. Det dreper. Det dreper. 47% er ikke så ille. Det er ikke krise. Eller for Puff så er det krise. Ja, men det er Dreamland, så det er overlebarns. Åh, for pounden. Men han får ikke så veldig mye ut av det, der. Nei, det er liksom dumt å gå for pound. Det er liksom vanskelig å få ting ut av pound. Det er liksom... Ja, du kan få en rest, men det var ikke riktig prosenten helt, føler jeg. Nei, altså må du ha riktig DI, og det er liksom... Oi, ja, sånn det der. Det var en typisk Crispier pound, for ja, å si det sånn. Det var bad. Absolutt. Men ja. Åh! Oh! Jeg føler Gabe har ganske bra moment nå, egentlig. Ja. Åh, får jeg oppsett resten? Han fikk resten, det dreper også. Helt inn igjen. Ja, det var Dreamland, men han hadde mye prosent da. Han fikk tech chasen. Det er bra. Jeg tror han egentlig hoppet på regrab, men han var faktisk klar for tech chase også. Oi, han får litt juicy prosent der med stomp. Tid ned, tid opp her. Jeg vet ikke når downthrow 9 dreper, men det er vel på denne banen... Fylte lenge til, egentlig. Ja, jeg tror kanskje han trenger sånn... Åh, Tomahawk. Kanskje 10-15%. Ja, det var bra Tomahawk. Chris er jo faktisk kongen av Tomahawks. Crisper er veldig glad i poundet, fordi han er god til å reste ut av det. Så han fisker litt mye for det. Så er det veldig... Det funker noen ganger, men det funker noen ganger ikke det helt. Åh! Edgeguard! Han fikk det, ok. Snakk om å snu det her rundt igjen. Ja. Han spiller leder jo. Ja, han leder. 85% er... Åh, han har vært død hvis jeg ikke nedtraff. Uff. Crisper er den type spiller som kan snu spillet veldig fort, fordi han får de utrolig... Ja, ikke sant. Han får de restene sånn ut av det blå. Jeg så han fikk det mot Joshi Jam, og jeg så han fikk det mot fikk det mot Martin, som han dessverre tappte mot. 48%. Det er greit. Ja, det er veldig i favor av Crisper at this point. Åh, herregud. Han holdt på å fuck up. Gabe trenger bare et par komboer for at jeg skal gi den. Ja. Så... Falcon er overraskende god til kombo-puff. Ja, faktisk. Han tar det sakte, men sikkert tilbake. Oi. Ja, Crisper er litt impatient da, føler jeg. Der ja, bare backer. Bare fortsett å backer. Åh, han prøvde på en tomahawk. Der ja. Får backer, får han edgeguarden. Nei, reverse fair. 106%. Dette ser... bare et par til hit, så klarer han å close dette her. Men Gabe trenger bare én grab. Men Crisper trenger bare én backer, så er han en edgeguard situasjon. Last hit, basically. Oi, dash attack. Åh, det var elendig DI. Ja, det var dette DI. Ja, det var... Ah ja, good shit. Bra jobbet av Crispier, og ta det gamet. Det var... Yes, det var faktisk veldig bra spilt. Veldig bra spilt av Crispier. Så vi går efter. Går efter. Mye plass for Falcon. Ganske dårlig generelt for Falcon. Jeg vet at Crispier liker denne banen også. Ja. Faktisk. Det er... Åh, han fisket litt for den, ass.
Han veldig sånn, han går for the high risk rewards, og det liker jeg, men samtidig så kan han bli, kan det gå så gærent. Ja, det det som med high risk, vet du. Mm. Det var grab. Det var faktisk bra. Grab. Ja. Man skal aldri, når, hvis du spiller mot Fizz, så må du... Åh, herregud, så du, han prøvde å smashe det igjen. Ja, han gikk liksom innover, ja, ja. Så... Jeg vet ikke om det hadde noe å si, men altså, det så litt kult ut for det. Han prøvde å implementere mye rart, merker jeg. Ja, han har jo begynt å smashe det veldig mye det siste. Ja. Oi, han droppet edgecarden. Åh, nei, reverse fair. Ja, back air. Dreper du det? Nei, det dreper ikke. Herregud, for en DI. Crispy med DI-en. Jeg var helt sikker på at jeg skulle drepe. Jeg var sånn 60% sikker. Ja. Så... Leder med 3%, ha posisjonen. Fair, oh. Fair. Åh, nesten nash attack. Åh, blir truffet up air. Han lever fortsatt. Smart tech av Gabe for å komme ut av follow-upen. Ja, blir truffet up back air. Det dreper på 130% og noen prosent. Det går nok ikke så veldig bra. Men det bare å få en offstage, egentlig. Ja. Så... Oh, eller en pound! Eller en pound! Det her den pounden som gjør at alle andre poundene kommer ut. Den ene gangen han husker. Ja, der ja. Backer, 169%. Men det even, nå. Så... Joshi mot Harald, de spiller rosteren. Jeg vet ikke hva stillingen er, men de har spilt en god stund, hvertfall. Så det sikkert ganske close. Joshi er jo low-key Spacey Slayer, han. Oi, oi, oi. Åh, det var grådig. Det var en bra... Det var veldig... Han prøvde å pounde, så ble han punishet. Det var... I situasjonene. Oi, oi, oi. Det var readen sin, det. Typisk standard crispy reader roll-in. Ja, men... messa opp her på execution. Det går bra, Chris. Han på nesten 100%, så ja, og han oppe på ett game, så det... Så det går bra. Bare... Bare backer. Det er ikke over enda. Repeat backers. Det er ikke over før det er over. Bare back here. Herregud. Denne edgeguarden er kjempetreg, men det er det mest optimale du kan gjøre. Ja, det bare å fortsette back here, for du taper ikke noe på da. Nei. Åh, det er nesten back here. Men han fikk grabben. Ja, ja, back here mens han var i lufta. Han bommet akkurat på den. Men han drifta litt tilbake. Det var bra drift av Gabe. Oi, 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 for sampen. Oi, av back here, back throw. Det tror jeg ikke var man ville. Nei, det var miss input. Det skulle være en down throw, uten tvil. Ja, du vil alltid nesten down throw på, tror jeg. Hvis du er falcon. Nair. Åh, han tror jeg prøvde, at han prøvde å grabbe fair. Det dreper ikke. Han lever på 209%, ja. Dreper med opp her. Ah, ja. Falcon kicken er ganske lett interruptible. Så for at Chris skal ta tilbake dette her, så må han spille litt mer tålmodig enn det han gjør nå. Oi, oi, oi! Åh, det er så... Han DI er litt tricky der. Gabe klarte ikke helt å følge den. Det er ikke det letteste, faktisk. Nei, jeg vet det. Det er liksom garantert, men fortsatt så er det liksom... Du må reagere kjemperast, liksom. Ja, det er tricky å følge. Spesielt med hvor forskjellig inputs du må gjøre på hver DI. Ja. Oi, oi, oi. For en instant upper, eller så ut som det i hvert fall. Veldig lav upper. Man kan ikke... Den pounden går ikke. Oi, oi, oi. Dash attack og T-rest. Åh, det var juicy. Roll in... Det var faktisk veldig juicy. Han døde fra toppen også, så han kan ikke bli punishet. Så dette er dead even. Dette kan være siste stalker for Gabe, eller så går dette til game 5. Chris spiller veldig bra nå, synes jeg. De spiller helt sinnssykt bra. Det er vakkert å se på. Oi, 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 upper to rest! Åh, Chris betaler det 3-1! For en combo. For en combo, for en bra... Det var bra prestige av Chris Bear. Skal vi ta meg mot Veldor da? Ja. Et lite upset, vil jeg si.